tatt imot Anne-Kat. Herland. Som gjør at jeg senker standarden for hva jeg går til sengs med. Jeg har jo alkoholisk det sånt. Ja, men jeg skjønner ikke heller, altså jeg skjønner ikke hvordan de skal selge inn produkter til meg. Skal det være sånn, hei Anne-Kat., ta denne pillen, så får du kjempelyst til å knulle på all barnet hans. Altså, nei. Nei, men han faktisk. Det har vært noe julebord i NRK som har spilt den. Vi trenger ikke Viagra for kvinner. Det vi trenger er en hukommelsespille for menn. Hvis menn er litt mer oppmerksomme tilbake enn mot oss kvinner, så blir det mer tilgang i dette området her. Gutter, det er så enkelt at vi vil ha mer tilgang. Par enkle kjøreregler. Vil dere ha mer tilgang, husk på dette her. Gå ut med søpla. Si takk for maten. Kom med en blomsterkvast i ny og ned, altså sånne små ting. Ja, men det jeg skal si nå er ikke en vits. Dette er ikke en vits, dette er en faktaopplysning. Gutter, hør etter. Det jeg sier nå kan redde livet deres. Gutter, det er ingen kvinne som noensinne har skutt mannen sin mens han sto og vasket opp. Et geni. Det er så sliten i ansiktet. Og vi har et fellesord. Ditt favorittord er mitt fitte. Jeg har gått i USA i 20 år og sagt excuse me, fitte, can I have some more water? Kom opp. Jeg er veldig glad. Jeg er veldig glad du fikk sett deg. Det hender helt. Du er noe helt annet. Du er... Jeg hører ikke noe, for lo hvertfall. Jeg lo. Ja, det var godt. Ok, det er en uvenn mindre. Det er deilig, ass. Se hit da, Bergen. Tusen takk skal du ha. Takk, nå skal vi inn. Nå er det. Nå skal vi gå vekk etter hvert, og vi skal vinne. Kan dere si hit? Begge ikke skjule oss i med den da. Ja, jeg må jo være med på... Ja, og så se hit. Ja, tusen takk. Sånn, ja. Men man får det på en litt annen måte. Sinnssykt, jeg er aldri skatt. Du er så glad dere kommer. Du er selvfølgelig. Når vi blir invitert av deg, så må vi jo komme. Du har alltid hilset alltid på Lisoff. Har du gjort det? Nei, jeg skal gjøre det. Bare stå da. Men det var så kult å se at man alltid tar ting helt sånn. Ja, men det er jo tur da. Når du sier så er det bare tur. Og jeg sa jo til og med i kveld at hvis Brenda hadde vært her, så hadde hun ledd seg. Ja, det er godt. Men vi bør jo alle vite dette. Tror du det? Det er de som ikke skjønner det. Hvem blir det? Hetselset er det jeg blir det. Ja, det heter det. Det ligger veldig godt da. Raser mot sed. Raser mot sed. Vi har intervjuet sed, og den er utrolig rasende tilbake igjen. Da ringte opp noen sed i hele tiden og hisset den opp. Bare se hit en gang til. Anne-Kat. Jan Thomas, hva er det folk her?
Yes. Hvor har du blitt til gode venner, Anne-Katt? Har du sagt unnskyld for det du... Nei, jeg hadde ikke noe å si unnskyld for. Det er dere som hadde bare hauset opp noe som ikke reelt. Det var harmløs vitsing som det jeg lever av. Det var viktig for meg at Jan Thomas fikk lov til å se det. Og jeg så glad for at han lo og skjønte at dere til enhver tid overdriver masse ting. Og ikke skjønner helt komikk, liksom. Men nå tror jeg i hvert fall... Nå det i hvert fall en som har skjønt det, og jeg utrolig glad for det. Så nå skal vi gå og drikke oss litt sånn småbrisene og glemme litt. Ja, det er bra. Ja. Det er veldig glad. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Mot hverandre. Kjøst da. Det funker veldig bra for meg. Altså. Det er hyggelig at noen får det til. Ja, ja, det hver gang. Men Anne-Katt, du sa en gang at i ditt drømmesamfunn så har Jan Thomas målet. Ja, men jeg blir misunnelig når folk er dritpene. Det er jo helt lov det. Men det er ikke det, og det gjør ikke du liksom. Da snur kameraet mot deg selv. Nei, jo, men så smålig er vi klart du blir misunnelig på det. Det sier seg selv, jeg er ikke rett for å si det. Ja, vi har alle masse komplekser, og så tenker man sånn at han var pen, han skulle ønske at ble skikkelig skitten. Og det er liksom sånn, sånn er vi bare. Og det man får lov til å tulle med, sine egne komplekser, og det tror jeg er veldig viktig og sunt, og så sparer jeg masse penger i terapi. Det er det viktigste med det viktigste. Shoppet, at du står og du er mest jævlig med deg selv. Ja. Og det er... Og bruker deg selv, og det er jo hysterisk, det er jo kjempeforsomt. Hvordan synes du mottakelsen var i Bergen da? Den var kjempebra, den var veldig, veldig bra. Jeg er så glad i lo, for jeg var jo veldig nervøs på forhånd. Eller er man alltid når det er nypremiere, det er 4 måneder siden jeg spilte, og så var det masse nye vitser. Fordi, ja, det var det. Så nå er jeg glad litt, og nå skal vi gå på fest. Kan vi få gå nå? Ja. Kan vi det bare si? Den siste kamera, den Thomas Rød. Jeg har ikke ledd så lenge på lenge. Jeg er helt sliten i kjeven. Det var ordentlig kjempegøy. Ja. Under showet så kommer vi også med en liten, eller litt, vitsa litt om deg også. Hvordan holdt det i havn? Du, av alle nordmenn så er vel jeg den som er vant med å bli parodiert og harselert med ganske mye. Men etter å ha sett showet så er dette her veldig, det er kjempeufarlig. Og jeg tror nok den personen som jeg sier som fikk gjennomgå mest i showet til Anne-Katt, det er jo Anne-Katt. Hun har selvironi, jeg har selvironi, og jeg er bare veldig glad jeg tok turen til Bergen i dag sammen med Kristoffer for å se showet.